Jeg har funnet fram den gode gamle oppskriftspermen min. Bakerst i permen så finner vi oppskriften til det første ølet jeg brygga. Jeg og Thomas Sandberg fra The Hop Rod Garage skal sammen brygge vårt første brygg igjen. Det blir et todelt samarbeid. En brygge da hos meg og en hos han. Jeg er først ut. Thomas kommer til meg førstkommende lørdag 10. november, og vi begynner å brygge fra klokka 16. Planen er å brygge med originaloppskriften, men vi bruker den kunnskapen og den erfaringa som vi har fått underveis med inn i det brygget her. Så det her tror jeg kommer til å bli et par kule live bryggedager. Råvarene til det samarbeidet her, det er sponsa av beergear.no. Så hold av lørdag 10. november fra klokka 16. Vi ses! Skål!